Hva i helvete? Joneva! Hva er dette for et underlig sted? Hva skjedde med stemmen? Hva skjedde med stemmen din? Hallo? Det er jo helt sprøtt. Hvorfor er det et badekar? Jeg vet ikke. Kom da, la oss finne ut hva slags sted dette er. Hva i helvete er det her? Vet ikke. Hva søren? Jeg tror det er en do. En do? Æsj, så jævla gross! Var den ikke ute? Her. Ja, vi går. Det ser egentlig litt ut som et hus. Men hvor er liksom all julepynten? Så jeg vet ikke. Dere må se! Æsj! Hva er det? Jeg vet ikke. Julepynt, kanskje? Julemat? Spiser de julematen levende? Æsj. Vi går opp da. Hva er det? Det er en Rudolf! En Rudolf?